Det som jeg tenkte at alle sammen skulle nå få en lite bilde av, det rett og slett det som skjedde forrige gang. Og det da Marianne Mette Stenberg presenterer sitt verktøy, som de brukte, nå prater hun nesten i munnen på meg, dere skal få lov å se alle sammen, hvordan dette webinaret var, og hvordan dette verktøyet ble introdusert på hennes skole. Her skal dere se en liten snutt fra hva Marianne sa forrige gang. Men vi tok også i bruk planleggingsverktøyet i vår. Og vi gjorde det først og fremst for å lage gode fagplaner og ta innover oss den fagfornyelsen som ligger i LK20. Vi gjorde det også fordi vi tenker at vi har noe å hente når det gjelder tverrfaglighet. Lærerne her på F21 faglig veldig sterke, dedikerte, modige og robuste lærere som stoler på hverandre og vant til å samarbeide. Men de har nok i veldig mange år nå jobbet ganske i fag og avdeling. Så for oss så var det en analyse vi gjorde da vi skulle bevege oss inn i LK20, at det å jobbe med tverrfaglighet og utfordre oss selv å finne veier der, det var viktig. Som dere så, det var en bitte liten smakebit fra forrige webinar. Og det som tanken nå rett og slett at jeg har tenkt å sette ordet over til Fyrstikkalleen. Der sitter dere, Mari og Marianne. De som var inne helt fra starten av fikk allerede hils på de. Og så jo selvfølgelig det store spørsmålet, når dette skjer, hvordan oppleves det at rektor kommer og har med et slikt planleggingsverktøy og introduserer det for alle lærerne rett før sommerferien? Det tenkte jeg dere skulle få lov å prate litt om, og dermed så gir jeg ordet til dere, og husk også at det mulig å stille spørsmål underveis i denne samtalen, så kommer de til å svare på det etter denne første delen av vårt webinar denne gangen. Vær så god, Marianne og Mari, ordet deres. Takk for det, Øystein. Jeg altså Marianne rektor, og Mari lærer. Ja. Og det jo som Øystein sa, jeg var ny rektor her i januar, og jeg har lyst til å begynne med å spørre deg, Mari, litt sånn, hvis du klarer det kort, ved tidligere skoleårsstarter, hvordan har du jobbet med årsplanarbeidet? Ja, vi har jo gjerne, vi har alltid hatt en tradisjon for å ha 5 planleggingsdager før elevene kommer, og har brukt de 5 planleggingsdagene til å jobbe mye, som du sa i opptaket her, i avdeling, med fag, sammen med andre som har samme fag på samme trinn. Og da kaller vi det for faglag. Det altså, når jeg har norsk på VG1, så har jeg norsk, da har jeg faglag sammen med de andre som har norsk på VG1. Og det har styrt mye av samarbeidsformen. Så i løpet av de 5 første planleggingsdagene har vi da lagt en skisse til en årsplan. Ja, men så kom jeg. Ja. Med dette verktøyet, kan du først si litt om, jeg vet du har tatt litt sånn tempen på hvordan kollegaene dine og du selv gjerne opplevde at vi skulle gjøre dette på en litt annen måte. Ja. Jo, det var jo en spesiell tid da, det må sies først. Vi hadde jo vært drevet med heimundervisning og gjort mye rart som vi ikke hadde gjort før. Mm. Sånn at på den måten så var vi kanskje mer klar enn ellers for å ta i bruk nye verktøy. Når det først ble presentert i auditoriet og vi satt der og bare, å, det her er et eller annet sånn digitalt verktøy, som, hva er det? Så kjente jeg på en ganske stor frustrasjon når noen prøvde å forklare meg hvordan jeg skulle. Liksom, så kan du bare dra inn et kjernelement der og et kompetansemål her. Og så satt jeg der og tenkte, jeg greier ikke å se for meg hvordan det her er. Men da vi satt oss ned og begynte å jobbe med det i gruppa, og det ble sånn, mer hands on, da synes jeg det var veldig intuitivt. Et lett verktøy å jobbe med. Si litt om de gruppene. Hvordan jobbet vi da? Da var vi jo i faglag med altså andre som har samme fag på samme trinn, men så vekslet vi mellom det og å jobbe i tverrfaglige grupper.
For som du sa i den andre innledningen, det med å jobbe tverrfaglig kanskje noe som vi trenger å øve mer på her på F21. Og til det synes jeg det verktøyet fungerte utrolig godt, fordi det er mulig å hente læreplanmål og kjerneelement fra mange ulike læreplaner, da, eller læreplaner i ulike fag. Mm. Og så vil jeg bare si det også, at fordi det verktøyet, i det verktøyet så legger det opp til at vi aller først skal definere sammen hva er det vi vil at elevene skal lære i den perioden her, eller mens vi lager den planen her. Og hvorfor vil vi at den skal lære akkurat det? Hva er det som er viktig med det? Så gjør det noe med måten vi tenker rundt planleggingen av perioder og årsplaner. Da. Ja, for det var jo sånn at noe av det vi gjorde nå var at dere satte dere ned og leste om demokrati og medborgerskap i hverandres fagplaner. Dere leste både, og det har dere gjort for en stund siden nå, den delen som er beskrevet i overordnet del, men nå gikk dere også inn og så på hva er det vi skal oppnå innenfor demokrati og medborgerskap i forskjellige fag, og satt i grupper på tvers og diskuterte hva betyr dette, og hvordan kan vi gjøre det? Jeg vet ikke hvordan du opplevde det, men jeg tenker at Det er et viktig element her, at det blir plass nok til at dere får være kreative og ta hensyn til lokale forhold. Mm. Ja, og det synes jeg jo absolutt er mulig i det planleggingsverktøyet som UDIR her har presentert for oss. Fordi det ligger muligheter til å legge inn egne ressurser. Du kan hente kjerneelement, du kan hente læreplanmål fra ulike læreplaner og ulike fag. Sånn at det gjør det ganske sånn oversiktlig. Mm. Og når vi da har tatt inn på en måte læreplanmål fra samfunnsfag, norsk og engelsk i en tverrfaglig periode, så er det veldig lett å se hva er sammenhengen mellom dem her, og hvordan kan vi utnytte styrkene i hverandre sine fag da. Mm. Men for det er vel viktig å få frem at vi bruker verktøyet både til å planlegge innad i det enkelte fag. Ja. Så vi har både rene planer for norskfaget, og vi har planer hvor vi synliggjør tverrfagligheten. Mm. Og hvor dere sitter i grupper på tvers av fag. Vi gjorde et utvalg av hvilke fag som skulle samarbeide. Mm. For å ikke brekke nakken så måtte vi tydeliggjøre både når dette skal skje og hvem som skal samarbeide. Ja. Mm. Men så vil jeg jo si at i tidligere, vi har jobbet litt med en form som heter baklengsplanlegging. Mm. Jeg har vært innom det tidligere her på F21. Da hadde vi et skjema, en slags tabell som vi la inn i OneNote. Og altså tanken bak det er jo på en måte å ha en idé på forhånd om hvor redd vi vil at elevene skal være i enden av den perioden her, og så planlegge derifra og bakover hva slags kompetanse skal de sitte igjen med, hvordan skal vi sjekke at de har den kompetansen, hvordan må vi legge opp undervisningen for at de skal komme dit. Og det som jeg synes er fint med planleggingsverktøyet er at jeg opplever det som et mer dynamisk verktøy enn et sånt skjema der du liksom skal fylle inn i sånne, hva heter det da, celler. Så på den måten så synes jeg jo at det absolutt legger opp til den typen, altså den formen baklengsplanlegging, men oppleves mer dynamisk enn det vi har jobbet med før. Ja, og at verktøy i seg selv gir disse mulighetene. Vi gleder oss jo veldig til å se, jeg så at UDIR takket på nettsiden sin for alle innspillene som norske lærere har gitt, og utkriterer noen av de ønskene som jeg vet at blant annet dere har spilt inn. For det gjorde de også ganske. De første dagene der så sendte dere mye tilbakemeldinger. Ja, og så er det jo sånn som det alltid er, eller i hvert fall, nå har jeg jobbet i skolen, jeg har jobbet her på F21 i 7 år, og jeg synes at nesten hvert eneste år så kommer det et nytt digitalt verktøy som vi skal ta i bruk. Så vi gikk fra fronter til X-learning, og så kom det nye fraværsførings, altså, og sånn jobbet, og så kom Teams, og så før det kom OneNote, og i det hele tatt er et evig renn av nye digitale verktøy som vi lærere skal sette oss inn i, og som det er ikke måte på hvor bra de er, hvis vi bare klarer å bruke dem.
Og det var jo en slags sånn, litt sånn stemning I personalet, og nei, det her enda igjen, liksom. Som du sa I sted. Ja. Men sånn at jeg tror vi ønsker oss veldig at det verktøyet kan begynne å kommunisere med andre plattformer som vi allerede bruker, for eksempel OneNote I Teams. Og det har jo UDIR sagt at de skal. Ja. Det noen siste råd før vi gir ordet videre eller svarer på spørsmål? Det noen ting det veldig viktig å huske på, tenker du? Jeg tror det veldig viktig faktisk å ha jobbet en del med den nye læreplanen og overordnet del I forkant av at du begynner å bruke det verktøyet. Mm. Fordi hvis du tror at du skal bruke det verktøyet på samme måte som du gjorde da du planla ut fra LK06, så tror jeg det funker på samme måten. Mm. Fordi du må tenke annerledes, og hele poenget med fagfornyelsen jo å endre praksis, ikke så mye endre fag, men endre praksis kanskje, som du har sagt mange ganger, Marianne. Ja. Og da det noe med å kjenne til hele helheten I det nye læreplanverket. Jeg tror vi kan la det være siste ord fra oss, ja. Ja, eller det kan hende at det et par spørsmål som har dukket opp her, og som dere skal få lov til å svare veldig kort på. Vi skal straks gå videre og ikke minst se på denne sammenhengen mellom det nye verktøyet og det der å planlegge I OneNote. Men to stikkord fra dere selvfølgelig helheten I læreplanverket, som du var inne på helt til slutt, Mari. Og dette med baklengsplanlegging, at verktøyet på en måte inviterer til å måtte tenke baklengsplanlegging. Det har vært noen som har kommentert hverandre I chatten, og det fungerer jo helt utmerket. Jeg tror kanskje at dette med tid, altså dere planlegger nå liksom egentlig hele året, men I en sånn viss syklus, hvis du kan si litt om det, og så litt om det har vært noen forskjeller, for dere jo det ganske unike å være en 8-13 skole, altså både ungdomsskole og videregående. Det noen forskjeller der om hvordan dette verktøyet på en måte passer, ikke minst når lærere skal snakke på tvers av fag? Så det ene altså liksom syklusen over året, passer det, kan det liksom tilpasses? Og det andre forskjellen mellom ungdomsskole og videregående, det det ene dobbeltspørsmålet dere får. Før vi må gå videre. Ja, jeg ser at noen kommenterer I chatten her at det egner seg bedre til å jobbe med periodeplaner enn hele årsplaner, og det vil jeg nok kanskje si meg enig I. Det I hvert fall det vi har brukt det mest til, men det klart at det jo ikke noe I veien for å kunne da lage liksom flere periodeplaner som til sammen blir en årsplan. Det vel det som vår ambisjon. Ja. At vi ikke skal ha en årsplan og en halvårsplan, at vi skal holde på med fryktelig mye klipping og liming I dokumenter som allikevel ikke levende. Ja. Men at vi faktisk skal bestrebe oss på å ha året inndelt I 6-8 perioder, og at de periodeplanene utgjør årsplanen. Mm. Og det andre spørsmålet var det her med ungdomsskole og videregående, og der... Jeg tror jo fordi vi lærere på F21, veldig, veldig mange av oss, jobber både på ungdomsskole og videregående, så tror jeg ikke det så stor forskjell på praksis mellom de to skoleslagene her. Jeg tror at det å jobbe tverrfaglig på videregående mer utfordrende fordi elevene mer spredt I programfag og lignende, så det noen sånne praktiske utfordringer, timeplan teknisk og sånne ting, men måten vi tenker på og måten vi jobber på med samarbeid veldig lik på ungdomstrinn og på videregående, så det tror jeg ikke noen stor forskjell egentlig. Mm. Og vi har jo så vidt begynt å snakke om hva det jeg kommer til å se når jeg vandrer rundt I klasserommene I mai, og det gjelder jo både videregående skole og ungdomsskolen, og hvor jeg har fått foreløpig spe og litt sånn spredte svar, men de indikerer jo at jeg kommer til å se en forskjell. Mm. Så det skal bli, dette blir en spennende reise. Og så vil jeg helt til slutt si at det oppleves veldig frustrerende å ikke ha muligheten til å planlegge norsk VG2 I det planleggingsverktøyet. Ja, du vil gjerne ha hele. Jeg vil gjerne ha hele med en gang, fordi når jeg hadde gjort det VG1 først, og så skulle gå tilbake igjen til liksom de gamle verktøyene og jobbe med VG2 norsk, så kjentes det litt trått ut, rett og slett. Mm. Tusen takk, og folk takker for svar på spørsmålet I chatten nå, så da må dere ha truffet sånn ganske bra på svarene. Vi skal faktisk videre til en ungdomsskole, og også der vet jeg jo at man har planlagt I ganske lange perioder og bygd da gjennom
de periodene, et helt skoleår som for mange skoler cirka 48 uker. Jeg ønsker Jonas og Eivind velkommen inn I webinaret, for nå skal vi til Kjenn ungdomsskole I Lørenskog. Det en skole som har satsa mye på iPader. De har brukt forskjellige typer produkter kommet fra Microsoft, blant annet OneNote. Og jeg ønsker at dere bare gir en kort introduksjon av skolen først, og hvordan dere på en måte jobber, for kanskje vil mange oppleve at dere jobber ikke helt tradisjonelt med ulike fag. Så da gir jeg ordet til dere, Eivind og Jonas, på Kjenn ungdomsskole I Lørenskog. Vær så god. Takk for det, Sten. Ja, vi jobber jo I hovedsak nå prosjektbasert, og prøver å bruke hele skolen som læringsarena. Vi har, Jonas kommer til å si mer om det etterpå, men vi har delt opp året I tre perioder på 12 uker, der vi tar for oss hvert tverrfaglig tema, og hvor alle fag jobber inn mot, samme tverrfaglige tema, og får fagene til å passe inn mot de prosjektene som vi gjennomfører. Så sånn jobber vi I hovedsak. Så tenkte jeg at jeg skulle bare se litt om hvordan vi strukturerer skoleåret med tanke på planlegging for det her, og hvilke verktøy vi I hovedsak benytter oss av mellom ledelse, lærere og elever. Og vi har jo gått fra I hovedsak å jobbe analogt. Når jeg startet her, så gjorde vi det. Nå har vi gått over til en stort sett digital skolehverdag. Og fra å kommunisere stort sett via mail og gå rundt og lete etter de vi måtte snakke med til enhver tid, så har vi nå helt andre muligheter I arbeidshverdagen. Slipp å prøve å holde orden I bunker med ark og permer, og nå har vi alt tilgjengelig digitalt og fullstendig redigerbart. Og I prosessen med å lage en fornuftig løsning på overgangen til denne digitale skolehverdagen, så har vi over tid innarbeidet det vi føler en god arbeidsstruktur, hvor vi bruker OneNote og Teams som hovedverktøy. All informasjon som vi produserer, som lærere og ledelsen trenger for å ivareta et godt samarbeid, har vi I et felles område på OneNote, og vi har ulike blokker som I praksis fungerer som digitale ringpermer. En for fag, hvert enkelt fag og klasse, og en for der alle lærerne kan samarbeide, og alle elevene har en egen. Så vi har en felles blokk for alle ansatte, og denne fungerer som et oppslagsverk. Ledelsen har et eget område I denne blokka for sine anliggende. Vi har et samarbeidsområde hvor vi lærere alltid kan finne det vi trenger på tvers av trinn og fag, og når vi jobber selvstendig eller tverrfaglig. I tillegg har lærerne et eget område for egen planlegging og andre egne ting og tang. Filer, bilder, whatever you need. Elevene har en tilsvarende struktur, hvor hvert fag har en egen blokk eller ringperm, om du vil. Og her alle elevene representert med en egen inndeling. Sånn at jeg kan finne alt arbeidet til elevene I hvert fag som en del av, eller som har tilgang til da. Og her legger elevene stort sett alt arbeidet, så lenge det ikke praktisk, altså at de bygger ting, men de kan dokumentere alt inn I sitt område, sitt fag på OneNote. Ta gjerne bilder, screenshots, ikke sant? Kan gjerne linke til arbeid som gjort I apper som ikke enkelt kan overføres til OneNote. Bruker vi OneDrive som støtte. Og for å kommunisere mellom ledelse, lærere og elever, bruker vi Teams. Fungerer utmerket, og jeg skjønner ikke helt hvordan vi fikk det til før Teams. Så da skal Jonas se litt om de mulighetene det her har gitt oss. Ja, takk. Nå det jo sånn at jeg begynte å jobbe på Kjenn skole høsten 2018, så jeg har ikke det samme før- og etterperspektivet sånn som Eivind, men basert på de to årene jeg har vært der, så
tenker jeg at jeg kan si noe om hvilke muligheter Teams og OneNote, og da vil jeg presisere sammen, da, har gitt når det gjelder planlegging og egentlig veldig mye annet. Da. Først og fremst så er jo Teams, som sikkert mange har blitt godt kjent med nå i løpet av det siste halvåret, at det er et utrolig godt kommunikasjonsverktøy. Og jeg tror det at vi er så tilgjengelige for hverandre da, i alle ledd egentlig, bidrar til å skape mye bedre forutsetninger da, for å få til de gode samarbeidene knyttet til planlegging. Og sånn som Eivind nevnte, så har vi jo samarbeidsområdene i blokkene i OneNote. Og i disse områdene så planlegger vi både fag og tverrfaglig arbeid i både årsplaner og treårsplaner. Og det at vi alle har tilgang og at alle kan jobbe inn i de samme sidene samtidig, og at vi kan gjøre det i samtid, gjør at hver enkelt lærer får en bedre oversikt, tror jeg. Og det blir lettere for oss å planlegge også når lærere eller folk i ledelsen ikke nødvendigvis er til stede fysisk. Og så er det jo sånn at disse to programvarene, Teams og OneNote, de snakker veldig godt sammen. Vi har som sagt blokker som er felles for oss ansatte, men vi har også blokker for fagseksjoner for de ulike fagene, det er prosjektblokker, og det er, ja, det, vi har blokker for det aller meste, for å si det sånn. Og det er jo sånn at disse blokkene, de speiles egentlig i Teams, der hver blokk vi har i OneNote har tilsvarende Teams-gruppe i Teams. Og det er veldig ålreit. Når jeg for eksempel skal samarbeide med mine norske kollegaer, så har vi en egen gruppe i Teams som heter det samme som samarbeidsområdet vi jobber med i OneNote. Og tilsvarende er det jo da også for elevene når vi skal gi beskjeder til klassene våre i de forskjellige fagene og så videre. Men det tenker jeg kanskje vil si avslutningsvis, da, for det kan jo være at det er noen som har jobbet med OneNote, og jeg må jo også innrømme at da jeg startet på Kjenn for 2 år siden, så synes jeg at ting var uoversiktlig i starten. Men vi har hatt en ledelse som har vært veldig flinke og vært utviklingsorientert og har vært liksom veldig på det der at vi må klare å lage noen gode felles strukturer da, som alle er kjent med, og det synes jeg vi begynner å få til nå, og da er det rett og slett et system som vi opplever at fungerer veldig godt. I tillegg til at disse systemene gjør at det er mye lettere for oss å dele. Vi er så tilgjengelige. Ja, det var vel det. Ja, det var ikke bare det. Dere oppfatter jeg som at har en, hva skal vi si, en grunnmur som dere over tid har bygd en kultur på, og hvor du egentlig har med alle lærerne. Og da kommer egentlig spørsmålet mitt, sant? Altså, mener dere rett og slett kanskje at denne grunnmuren her er helt nødvendig, for det er vel her det tverrfaglige samarbeidet da skjer, på disse kombinasjonen av Teams og OneNote og hvordan de er satt opp? Kort svar på det. Ja, det er helt riktig, Øystein. Det er i OneNote og gjennom Teams at hele det tverrfaglige samarbeidet foregår. Vi har jo hatt veldig stort fokus på det å jobbe tverrfaglig siden 2018, sånn at vi har jo organisert skoleåret slik at timeplanen er delt inn i 3 perioder, der hver periode varer 12 uker. Og i disse 12 ukene så har vi her på Kjenn valgt å ha prosjekt som tverrfaglig arbeidsmetode, der de 3 tverrfaglige temaene, demokrati og medborgerskap og bærekraftig utvikling og folkehelse og livsmestring, ligger i disse 3 prosjektperiodene. Og da er det jo sånn at vi hver uke har satt av timer i fagseksjoner hvor vi samarbeider, og da er det ikke nødvendigvis bare det fagspesifikke vi jobber med, men vi må jo ta hensyn til, og vi har jo med oss disse nettopp fordi at vi i starten av skoleåret lager 3-årsplaner og årsplaner som er basert på de 3 tverrfaglige temaene. Vil du at jeg skulle ta det kort? Ja, jeg likte veldig godt det svaret, for at du utdyper da noe av det dere gjør, og også sier noe om hvordan møtene på en måte er knyttet til verktøyene, og hva dere også må diskutere. Det store spørsmålet er jo mitt siste spørsmål. Med dette systemet dere har etablert, og med integrasjonen mellom å tenke tverrfaglig og arbeide i Teams og OneNote, trenger dere det nye planleggingsverktøyet fra Utdanningsdirektoratet, for å si det sånn? Eller kan dere få den nye strukturen
som ligger i det verktøyet til å tilpasses den grunnmuren dere allerede har bygd? Ja, så nå er det jo sånn at vi har jo egentlig ikke brukt verktøyet ordentlig til undervisningen og planlagt annet enn at vi på en måte har sett på verktøyet og sett hvilke muligheter som ligger i det. Men det er klart, nå har jo vi allerede laget vår struktur som vi synes fungerer veldig godt. Så det vi kanskje kan si da, er at vi ser jo at det er noen ting som kan, altså vi ser at det kan fungere som en ressurs til den eksisterende strukturen. For det er litt sånn som Mari og Marianne snakket om i stad, om at du blir tvingt til å planlegge litt baklengs. Du blir tvingt til å stille deg spørsmålet, hvorfor skal de lære dette her? Og selv om dette her er spørsmålet, egentlig alle lærere vet at man egentlig skal stille seg, så tror jeg det er noe som fort kan koke bort. Så sånn sett så tror jeg at det kan være en fin ressurs oppå. Samtidig så er det jo det at man ønsker å nå gå litt mer bort fra den veldig fokuset på kompetansemålene, og det at man starter i rekkefølgen med kjernelementene og tar for seg det viktigste som skal læres i faget. Så snakket Eivind og jeg om at vi tror at verktøyet kan bidra til at vi kanskje kan få en bedre oversikt. Fordi selv om vi har nå gode systemer, så er det kanskje sånn at noen koblinger mellom fagene og sånn, det kan gå litt ut, og da tror vi kanskje det å få visualisert det litt mer, da, og de koblingene som ligger der kan bidra til, ja, til det vi driver med i dag. Da. Tusen takk til dere. Ja, eller jeg skal ikke avbryte deg. Nei, bare det hjelper jo veldig for å se sammenhengen i de ulike, altså det faglige innholdet i faget. Hva man faktisk, hvorfor man gjør, hvorfor man tenker som man tenker, og hva man planlegger å gjøre i faget, kan man, ja, det er en fin måte å spørre hvorfor, når man planlegger, synes jeg. Det tar vi med oss. Hvorfor gjør vi det vi gjør? Mm. Og hva er det egentlig elevene skal lære i denne 6 eller 12 ukers perioden som dere har? Vi skal videre, for vi har også introdusert en skole til. Og for de som gjerne vil stille eventuelt Eivind og Jonas noen spørsmål, så oppfordrer jeg både Mari og Marianne og Eivind og Jonas til å komme tilbake i videoruta de siste 10 minuttene. Men nå så drar vi litt lenger sørover fra Lørenskog, og vi drar til det som heter Nordre Follo kommune. Det er slått sammen 2 kommuner. Ski og Oppegård, og så skal vi til Follo skole. Og det er en skole med elever med ulike utfordringer. Jeg tenker, Kristin, vi hadde deg med i ruta i stad, og det skal vi vel også klare nå, tenker jeg, at vi skal få en presentasjon av den skolen som du jobber på, slik at vi får et litt annet fokus på om dette nye planleggingsverktøyet også kan passe på en sånn skole som du er. Vær så god. Takk for det. Jeg kommer da fra Follo barne- og ungdomsskole, og det er en skole for elever med sammensatte lærevansker. Vi har 62 elever her. Alle de elevene som er her, de har hver sin individuelle læreplan, IOP, som sikkert mange er kjent med. Noen starter her allerede i første klasse, første trinn. Kommer hit som førsteklassing og starter opp her, mens andre kan komme inn på skolen vår 5., 7. Når ofte da nærskolen ikke, når det ikke passer for nærskolen, eller at de ikke har et godt nok tilbud til den ene eleven. Vi har blandede grupper som kan da, sånn som min klasse da, eller gruppe, den består av 8. til 10. trinns elever. Det er da for eksempel 2 8. trinns elever, 4 9. trinns elever og et par 10. trinns gutter i den gruppa mi. Så det er aldersforskjellig da. I årsplanen så har vi tidligere så har vi da sanskrevet, eller laget et Word-dokument og klippet og limt her og der og fra årsplanen, eller fra læreplanen, for å lage årsplanen vår.
Skolen bruker kompetansemål da fra andre trinn og fra niende trinn i samme årsplan. Så dette her er litt annerledes enn det vi dere er vant til kanskje, og som vi hørte Mari fortelle tidligere. Vi har blandet disse kompetansemålene med mål fra IOP-ene til elevene, som ikke er fra læreplanen. Eksempler på det kan være ferdigheter i ADL, altså aktiviteter i dagliglivet. Det kan være det å vaske klær, knytte sko i seg selv, hygieneting og ulike slike praktiske ting da. Her på Follo barne- og ungdomsskole så er vi vant til å jobbe veldig tverrfaglig med tema. Og de ofte varer fra 6-8 uker, sånn cirka. I min klasse så tar jeg da kompetansemål fra norsk, kan være henter jeg fra 4. trinn, sammen da med samfunnsfagsmål fra 8. trinn. I IOP-en så står det kanskje at de skal lære seg noen praktiske ting som hvis vi da har et tema om naturen, da, eller hva naturen gir oss, for eksempel, som er et helt reelt tema vi har, så kan det være da å ha det å pakke sekken sin selv, som er et mål fra IOP-en sin, elevenes IOP. Det er litt om hvordan vi har gjort det nå, og da ser man kanskje også litt på utfordringene. Øystein. Ja, det er det jeg tenker på når jeg hører deg fortelle, sant? Altså, hvordan gjør det da på Follo barne- og ungdomsskole, som jo er en spesialskole? Hvordan kan dere da liksom bruke dette verktøyet som kommer mer som en sånn standardpakke? For dere må jo liksom skru litt om på det, og det er en litt annen måte å gjøre på enn å bygge på. For dere hadde, sånn som du sier, en sånn klipp og lim i Word-kultur. Og det tror jeg mange skoler har, ikke bare spesialskoler. Men hvis dere skal begynne å bruke dette her og få noe ut av det, hva må til i det nye planleggingsverktøyet for at det skal bli et godt verktøy i deres arbeid? Og det er jo mange skoler som har elever sånn som dere. Ja, når vi først så på dette her, så ble vi jo veldig sånn, yes, nå kan vi begynne å se på, nå er det et verktøy for oss, liksom, og vi begynte å prøve oss fram da. Særlig fordi vi er opptatt av det tverrfaglige og finne da ut, her kan vi trekke inn det og det og det. Raskt så oppdaget vi da at vi hadde noen begrensninger for de elevene våre. Fordi vi har da ulike mål fra ulike trinn. Så i verktøyet så må du velge et fast trinn. Helt fra ganske starten av. Og de fleste av våre elever, de vil måtte ha kompetansemål fra 4. trinn i lesing og i 8. trinn i noe helt annet. De er ungdommer, men kan kanskje ikke lese så godt eller regne så bra. Vi kan ha temaer, altså vi har et sånt tema som jeg flytter for meg selv. Det her ga store begrensninger, for vi har da i matte som vi kan ha da om personaløkonomi. Og så skal du da liksom legge inn da helt praktiske ting, som altså så enkelt som å knytte skolissa di. Så utfordringen som oppstod var at verktøyet er knyttet opp mot trinn. Så i vår jobb har vi behov for å blande kompetansemål fra 3. trinn, 8. trinn på samme årsplan. Og det har vi ikke helt da funnet mulighet for. Tusen takk for det. Dere som da følger chatten, dere vil se også at en som heter Arne Bergan, som holder til Asker kommune, han har sagt at her ligger det en egen oversikt i en Facebook-gruppe. Og den deler han lenka til på chatten. Så det er jo veldig fint at det er
muligheter for sånt, og så skriver også Are Mjølsnes, som er i utdanningsdirektoratet, til deg, Kristin, i forhold til kommende mulighet til å planlegge for ferietrinn samtidig senere nå i høst. Så her er det nye ting på vei, og vi løser så å si problemer bare ved å sette dem på dagsorden i dette webinaret. Det er veldig gøy. Helt til slutt, du har sagt noe om deres behov for dette planleggingsverktøyet, men hvilken vei tror du det går på din skole? Med lærerne som arbeider med elever med mange ulike utfordringer, kommer det til å omfavne det her, eller blir det klipp og lim i Word også i 2020? Nei, jeg håper ikke det blir klipp og lim, for vi, som sagt, vi begynte veldig frimodig og satte oss ned og så på det. Så jeg tror at vi kommer til å bruke det når vi bare lærer oss litt mer hvordan vi skal gjøre det, og så få med oss resten av gjengen, for dette her er en gruppe som har da forsøkt. Men det at han sier at dette er noe som gir oss muligheter nå senere i høst, det synes jeg er kjempeflott, for da er det absolutt mye enklere for oss også å bruke dette her og gjøre det greit. Og prøve i hvert fall, jeg tror absolutt at dette er noe vi kommer til å gjøre. Og når det gjelder sånn generelt, så verktøyet, altså i skolen generelt da, så er det i overkant av 7% elever med spesialundervisning. Vi har jo mange her da, men så det er en stor gruppe som trenger dette, å ha det at det kan ta mål fra 3.-4. trinn opp i ungdomsskolen. Ja. Tusen takk. Og du kan bare holde videoruta di. Mari og Marianne kunne jeg også tenkt meg å se igjen, og det samme med Eivind og Jonas. Vi har jo hatt egentlig tre ganske forskjellige skoler, med litt ulike praksis på hvordan de har lagt opp tidligere. Det kan jo tenkes at noen av dere har noen spørsmål til hverandre. Jeg vet jo at dere på en måte kjenner til, og det gjelder kanskje særlig Fyrstikkalléen og Kjenn skole. I hvilken grad liksom tenker dere at dere har oppdaget noe ved en annen skole nå, som tenker, oi ja, det der kunne vi jo kanskje ta med oss. Vi lar Eivind begynne, og så får Mari ordet etterpå. Altså, vi hadde et kort møte om det her før det her webinaret, og da hadde jeg så vidt tittet på planleggeren. Vi har rett og slett ikke gjort godt så veldig grundig inn i den ennå på Kjenn. Og da følte jeg kanskje at det var mer fokus på, vi prøver å gå vekk fra å ha fokus på kompetansemål. Og jeg tenker kanskje at det vil igjen da låses i og med at du skulle ramse opp i at fokuset ble mer over på kompetansemålet, ja. Men jeg har etter å ha brukt den litt mer forstått det sånn at det er ikke tilfelle. Du vil jo, du kan hvis du vil ramse opp aktuelle kompetansemål, men du vil jo heller jobbe med, i hvert fall i mitt fag musikk, en gruppe av kompetansemål. Og jeg prøver å ikke ha fokus på kompetansemål noen ganger, men det gir meg en bedre oversikt over faget som helhet, og at jeg som lærer kan reflektere igjen over hvorfor jeg gjør som jeg gjør, og om jeg gjør det til mitt beste eller til elevens beste. Mari, du hadde også en liten kommentar, og så har jeg fått inn en liten kommentar her som kanskje noen av dere kan svare på. Men Mari først. Ja. Jo, det når jeg hører på Kristin fra Follo barne- og ungdomsskole her, så tenker jeg at vi har jo, spesielt på ungdomsskolen her, og en del elever, eller ikke en del, men enkelte elever som har vedtak om spesialundervisning, og vi må skrive IOP. Og det å kunne bruke det planleggingsverktøyet til å skrive den IOP-en vil jo virkelig, virkelig lette det arbeidet faktisk. Så det håper jeg at vi også kan ta i bruk etter hvert. Skulle du si noe annet, Marianne? Ja, nei, det var egentlig mer til det Eivind sa om at det var en av grunnene til at jeg også ble så glad da jeg så dette verktøyet. For jeg opplever at dette gir lærerne
egentlig enda større handlingsrom, da. Fordi at ved at man kan ta utgangspunkt I kjerneelementene og virkelig løfte blikket og se hva det vi skal oppnå, og at kompetansemålene blir sånne, de blir sånne viktige byggeklosser I det arbeidet, så de skal nå få lov å ligge der, og det jo de vi skal vurdere, så de jo viktige å ha med seg hele veien, men at vi løfter blikket til kjerneelementene og til de grunnleggende ferdighetene, og så disse fritekstboksene under, som sånn gråblå, hvor det faktisk rom for for å legge inn hvor mye man vil av læringsressurser og så videre, men på den måten opplever jeg at lærerne får den friheten til å være I dialog med elevene, være I dialog med hverandre og lage en periodeplan som læreplan på en måte forankret fremfor kanskje andre alternativer. Ja. Tusen takk for det. Fin refleksjon om å ha en IOP, en individuell opplæringsplan refleksjon rundt dette verktøyet. Det siste spørsmålet som kanskje du skal ta opp her før vi skal prøve å runde av denne gangen, det jo liksom når mange lærere har satt seg ned og planlagt opp å si for sitt trinn det året. Det gjelder kanskje særlig på ungdomsskole, sant? Hvor du liksom har gjort 8. trinn, og så det liksom ditt team. Så går du videre til 9. Hva kan de som da skal begynne med 8. igjen I år etter nyttiggjøre seg av det man har lagt inn I det planleggingsverktøyet? Det noen som skriver at vi kunne tenke oss at planer som blir produsert på, la oss si, 1. trinn dette skoleåret, også var tilgjengelig for lærere på 1. trinn neste skoleår. Det ikke sikkert at noen av dere kan svare på det, men jeg vil jo tro at dere på Kjenn for eksempel har hatt et system for det inn I OneNote. Kan kanskje kommentere det, Eivind? Ja, altså vi tar jo I de 3 periodene vi har, over 12 uker per år, så jobber vi jo med de tverrfaglige temaene, og lager planer opp mot de I ulike fag. Og de her går jo igjen, og så prøver vi å tilpasse innholdet etter hva som aktuelt I samfunnet til enhver tid, eller hva som kan være fornuftig at elevene jobber opp mot. Så de planene kan jo gjenbrukes og tilpasses både på trinn og innholdsmessig. Mm. Det ikke noe I veien for, altså vi jobber jo både med kompetansemål etter 10. trinn, sånn at vi kan gjenbruke dem på alle trinn og tilpasse innholdet etter nivå, da, eller ja, nivå, men etter hvilket år de tilhører. Jeg har bare lyst til å slå et lite slag for noe av det som vi da oppdaget I vår da vi begynte planleggingen, nemlig at det veldig, veldig viktig at hver enkelt skole lager seg et system for å navngi planene. Vi begynte jo med å tenke at en plan I norskfaget skulle hete retorikk, men alle planene, det er en fin titel, og den kan engasjere elever, men, eller vi hadde mer spennende navn enn det også, det var et dårlig eksempel kanskje, men poenget at man må ha en innledning som gjør at man finner den igjen, at man skjønner hvilket trinn og hvilken periode, og at man ved å navngi planene sikrer muligheten for gjenbruk, fordi det blir mange planer på en skole. Her håper jeg, og jeg tror også jeg vet at noen utdanningsdirektorat har fulgt webinaret vårt I dag, både I chatten og ikke minst med deres innlegg, så har det vært mange ønsker, men samtidig også en del erfaringer på hva dere faktisk har fått til. Så I første omgang takker alle sammen Kristin fra Follo skole I Nordre Follo kommune. Mari og Marianne på Fyrstikkalléen I Oslo, og Eivind og Jonas på Kjenn ungdomsskole I Lørenskog. Tusen takk til Frida, som også underveis, sammen med Rosnek, har delt lenker og slike ting I chatten. Det finner dere også når vi avslutter. Vi lar webinaret på en måte bare ligge åpent fram til klokken halv, fordi at da kan man gå inn og eventuelt klikke på de linkene som finnes I chatten. Så vi kaster ingen ut av rommet før klokken halv